Åse Dommernes har gjort seg bemerket med skulpturer skapt av jernstrenger, hvor hun mestrer på en poetisk måte også å få fram essensen av de ønskede gjenstandene hun uttrykker gjennom jerntråden. Hennes metallarbeider er utrolig vakre og poetiske, og det gir en følelse av at man nærmest drømmer det man ser. Og det er på en måte ikke virkelighet, de er jo et minne. Eller som når man tenker på den aktuelle gjenstanden, men har den ikke fysisk foran seg. Selv så tenker jeg det at minnet kan også gi en dimensjon til den rare tiden vi er i nå, hvor mange er avskåret ifra sin vanlige hverdag. Vi har et minne om den, og en drøm om å snart komme tilbake til vår vante og kjære hverdag. Og akkurat slik er også metallstolen. Den skaper et indre bilde og et minne om å kunne krype godt ned i en god og myk lenestol.